Det har jo vært en helt sinnssyk kald vår i hele Rogaland. Det er helt grusomt. På torsdag da kom det to solhungrige flyktninger fra Rogaland for å oppleve litt bedre vær her i Spania. Og det er veldig kjekt, så jeg har ikke tid å gjøre mye på nettet fremover. Har det alt for travelt med besøk ifra Norge. Hei, hei. Bar Easy og Pili vant årets Ruta de la Tapa, La Antigua. Det er den første Tapa-festivalen arrangert i denne bydelen. Og de vant med denne Tapaen her, som også var en av mine favoritter. Jeg ga han maksimalt antall poeng. I dag, på lørdag, så feirte de seieren med å servere samme Tapa. Og den falt i god smak hos begge våre gjester. Det er rett og slett bare helt nydelig dette her. Så at Easy og Pili vant festivalen, det er veldig fortjent. Jeg er så glad på deres vegne. Det er jo en av våre favorittbarer dette her. Det går da ofte flere ganger i uken. Ja, så var det denne diskusjonen om vi skulle sette en større tank i bobilen. Kanskje det. For dette, hvis du fyller over 500 liter, så får du gratis middag her. Og det hadde jo vært noe da. Gratis middag når du fyller tanken. Værbloggen starter i dag i Stavanger, så får overskyet oppholdsvær, men bare 13 grader. Så det hjelper ikke om det er fint og grønt. Det har lite med sommer å gjøre dette her. Det er rett og slett tragisk. Men det går nok ikke an å skryte for mye av været i Spania heller akkurat nå. San Miguel de Salinas har utrolig nok varmeste temperatur i hele Spania. Se hvor mye skyer der er. Uff, regn. Jeg hater regn. Jeg kommer fra Vestland. Jeg hater regn. Men det kommer det ikke mer i dag, heldigvis. Men da kommer regn i morgen. Det er jo helt vanvittig. Altså, etter å ha hatt så fine vår, og så får vi gjester fra Norge, fra Rogaland, som virkelig trenger oppholdsvær, og så kommer det regn. Jeg synes det er helt på trynet. Det blir ikke varmt heller i dag i Merida. Det blir rett og slett ganske kjøligt. Se her, 23 grader. Men se i morgen, da kommer ned i 20 grader og mye regn. Så 20 grader midt på sommeren, midt i Merida. Jeg synes det er rett og slett tragisk. Det skal nå heldigvis bli litt bedre fremover da. Så var det da San Miguel de Salinas, som faktisk har det varmeste været i Spania, både i dag og i morgen. Men på mandag får de regn, så det er slanger i paradis overalt. Morse, de får jo et grusomt vær i dag. Kan man sagt sånn som han gamle meteorologen sier, det er på Morse, det blir verst, han Teisen, vet du. Stavanger får mye skyer, det ser jo skikkelig grått ut, og det skal være grått. Mostly cloudy står det, så hva får dere tinten sol der, for det får de sikkert ikke se. Og om noen dager kommer det regn og temperaturer, det kommer det ikke, det er kaldt hele veien. Ja, noen vil gjerne si at fredag 26. med 18 grader er brukbar til å være Stavanger, men uff nei, vi trenger mye mer varme enn det. Stakkars rogalendinger, sier jeg bare enda en gang. Nei, ha en fin helg. Vi skal forsøke å ha en fin helg i Merida. Jeg håper at vi ikke fryser helt, spesielt i morgen ser det jo ikke bra ut da. Ha en god helg. We'll be right back.
Det er sånn det er klart.